Hjertelig velkommen tilbake til min kanal, og velkommen til en helt ny video. Vanligvis så pleier jeg å lage videoer med meg selv i videoen, men i dag så har jeg med meg min gode kompis Charu, som skal gjøre all drittjobben for meg. Hva skjer, folks? Han skal i dag gå rundt i offentligheten og dumme seg selv ut, rett og slett. Han skal gå opp til forskjellige mennesker, si jævlig kleine ting, gå opp til mennesker, synge til dem, og ja, gjøre morsomme ting, da. Er du klar for det? Ja. Ok, bak oss bak kamera så har vi med oss Nikolai, legger inn Nikolai. Følg han nedenfor på Instagram. Ja? Ja. Si hei, Nikolai. Hei. Hei. Ok, jeg tenker bare å kjøpe middagen, er du klar? Ja. Ok, la oss gå. Da går vi. Skal jeg følge etter? Nå må du si noe, baby. Hallo, hallo, hallo. Du vil ikke se meg når jeg er crazy, jeg er desperat. Hallo, hallo, hallo. Vi bor med en elefant. Er dette vår siste dans? Hei. Hei. Hva er det? Har du fått dere noen lov å filme her, da? Nei, vi filmer kompisen vår. Har du fått dere lov? Nå må du si noe, baby. Nå må du si noe, baby. Hallo, hallo, hallo. Du vil ikke se meg når jeg er crazy, jeg er desperat. Hallo, hallo, hallo. Er det så fake? Det føles fake nå. Dine følelser har kamuflert. Vi lever med en elefant. Er dette vår siste dans? Det har gått for langt nå. Vil du, jeg skal bare gå. For du er bare visuell. Jeg vil føle deg igjen. Du er kun et hologram. Ja. Åh, fy faen. For du er bare visuell, jeg vil føle deg igjen. Unnskyld? Du har ikke sett en jente med blondt hår og brun jakke? En jente med blondt hår og brun jakke? Ja. Nei. Som parajobber? Jeg har ikke. For du skjønner, jeg skulle møtt eksen min her for noen timer siden. Og jeg har gått fram og tilbake, hun er ikke her. I noen timer? Ja, snart to timer da. Nei. Jo, hun sa hun skulle være her. Du har ikke det, er du helt sikker? Ja. Hva er det jeg burde gjøre nå da? Hva betyr det? At hun ikke liker deg så godt, kanskje? Ja, men vi hadde det så bra. Jeg og henne var infinity. Nei. Jo, jo. Snart vi er... Tydeligvis ikke liker. Snart vi er ingenting. Ok, jeg var ikke bussen. Nei, hallo. Men ikke gå fra meg, jeg vil snakke med deg. Hallo? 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 Du må si noe, baby. Det er aldri sånn da. Baby! Ikke gå fra meg! Mann, går det bra? Går det bra? Hva er det? Åh, fy faen. Du, unnskyld? Altså, det som er at jeg er sprengkodet akkurat nå. Vet du hvor nærmeste kondomeriet er? Nei. Du vet ikke? Nei. Ingen steder i nærheten? Måtte være på magasinet. Jeg tror ikke det er på magasinet. Pass. Ja, ok, greit. Takk skal du ha. Tenkte vi. Jeg vet dere hvor nærmeste kondomeriet er. Jeg er jævlig kold akkurat nå. Nei, jeg tror du må til Oslo. Oslo? Ja. Er du helt sikker? Mest sannsynlig. Tror du kan ikke hjelpe meg? Nei. Og du kan heller ikke hjelpe meg? Helt sikker? Ja, kanskje han der. Ja. Ok, greit. Vi snakkes. Faen, ass.
Hei. Hallo. Jeg er Charlie. Hei, hvordan er det? Hyggelig. Ja, du vet jeg sto der borte, ikke sant? Ja. Jeg synes det var fint. Ja, så jeg bare lurte på, jeg tror du jeg kunne fått snappen din? Hæ? Jeg venter på samboeren min her. Åja, du har samboer? Ja, det er det. Nei, så... Så du tror ikke vi kunne gått ut på en date, da? Nei, jeg tror det ikke ville vært det. Da blir nok han litt inne. Ja, men du trenger ikke å fortelle ham det, da. Jo, vi er veldig ærlig, da. Å, dere er det? Ja, det er vi nok. Riktig. Ja, men det var hyggelig, da. Jo, jo. Det var det. Det var jo det. Ja, da. Ja, men da skal ikke jeg forsvinne mer. Jeg skal ha det bra. Så mye så folkens, tusen hjertelig takk for at du så på dagens video. Hva? Jeg håper likte den, hvis du likte den, ta sånn en tommel opp. Og hvis den videoen her kommer til 200 likes, så skal jeg, Shari og Nico sitte i Oslo og gjøre det akkurat sammen, bare enda kleinere og med deres forespørsler. Uansett, vi ses igjen en dag. Husk å følge disse gutta på Instagram nedenfor. Ja, ha det. Ha det bra! Fly vekk nå. Du må fly den vekk sånn at det ser kult ut. Ha det! Ikke fly på meg igjen da. Ha det! Jeg lager den nå. Ja, nå drar vi igjen. Okay.